Velkommen til søndag. Klokka er 19.20. Vi står nede på Moloen i et fantastisk fint vær. Her er blekstilla og sol ifra blå himmel. Temperaturmessig sett så ligger vi på en rundt om 23 grader nå så tidlig på morgenen. I skyggen. I skyggen, selvsagt. Jeg mål bestandig kun i skyggen. Og se hva blekstilla det er, i hvert fall i havna. Og det er virkelig ikke noe verre ute på fjorden her heller. Så selvsagt, når været er så godt og så fantastisk som det er, da skal vi på skyggen. Ja, ja. Vi har en veldig luksuriøs destinasjon. Ja. Jeg har bare litt kombinert med veldig bratt nedstiging her. Det var godt med fjæra akkurat nå. Jeg har begynt å flø. Det skal være flo klokka 15.07. Sånn sirkus der omkring. 15.07 er egentlig ganske spesifikt, men det varierer litt fra plass til plass. Og hvordan strømmen bærer. Men jeg kunne jo ha hjulpet deg å bære noe. Det går bra. Det går jo kamera. Ja, jeg har plutselig blitt delegert til kameraperson. Ja. Ja, det er kjæringen i pakkasse, altså. Ja, da blir det sånn. Vi skal ta og komme oss ombord i båten, få kaffen på kok, få startet opp, og så tar vi kaka på den igjen. Vi er kommet oss såpass at vi har fått kaffen mer eller mindre ferdigkokt igjen. Ja, ja. Det eneste som nå gjenstår med kaffen er vel faktisk talt å ha den til litt trekking. Ja, halvannen minutt igjen nå, så er vi klar. Da er vi gullene i skolen. Da får vi kaffe, pappa. Ja, ja, ja. Det er det aller viktigste. Altså, det er ikke verre for et fint vær det var. Og ja. Vi var så heldige at vi fikk avskjedsmelodi fra Tenje som for oss videre over båten. Det var en veldig fin og god lyd. Ja, det var koselig å høre. Det er sommerlyder da. Ja, det er skikkelig sommerlyder. Det er det. Hvor vi skal hen og sånt, vi skal holde det litt diffust ennå som det er, for det er at når det blør såpass mye som det er nå. Vi må se verden. Nei, vi er nødt til å se verden når vi runder Moloen her. Ja. Vi vet jo aldri. Neida, vi skal ikke så stikende langt, men vi skal på en veldig eksotisk plass. Ja. Den er kåret til Norges eneste atoll eller lagune. Ikke svarte det den var for noe jeg leste en eller annen plass. Så det blir spennende. Det blir veldig spennende. Men lenge for den tiden så skal vi ta og få kaffen i koppene, og så tar vi kaka på den igjen når vi er kommet oss ørlite grann lenger ut i hjørnet her. Vi er kommet oss et ørlite stykke ut i hjørnet, og her var det bare hundpetitten holdt på seg. Jeg skjønner det ikke hver en eneste bidige gang vi skal ut gjennom destinasjonen, så må det bare vekk. Jeg fatter ikke hva det er for noe, men det slår ikke feil. Nei. Så altså, det er ikke noe ragnarok eller noe sånt. Neida. Men det bekker noe litt, Ranje. Det gjør det. Ja. Vi begynner å nærme oss destinasjonen. Det gjør vi. Vi har litt over en halv nautisk mil, for vi må gå rundt i en bue. Altså. I luftlinje så har vi en halv nautisk mil, men jeg vet erfaring at vi trenger litt mer plass. Så ellers, neida, vi har fått kaffe, refiller flere ganger, og vær og vind er bare fantastisk. 15,1 plussgrader i skyggen. Helt utrolig. Men det er selvfølgelig en iskald nordvestlig vind, sånn som det bruker å være. Og det var der vi hadde håpet vi skulle slippe. Ja. Nå skal det ses at det er meldt finere utover kvelden. Selvfølgelig er det det. Ja. Sett ombord og vent på at vi kveld, ja. Ja, så jeg tror ikke vi har noe annet å gjøre på denne kamera. For det er at det her er en greie. Det er irriterende, er det det. Men det er også den der det. Så man får gjort så veldig mye med det. Jeg bare holder seg fast og vent på at det går over. Ja, altså, nå vet jeg erfaringen at kameraet her stabiliserer det veldig, så jeg sletter det ganske godt, ikke det? Bårene vises, jeg vet ikke. Hver gang jeg skal filme noe, tror jeg, så vises det aldri hvor ille det er. Uansett, så kan jeg likevel bryte med å la være. Ja, men det er spratt. Hva? Det er spratt og hump her, og... Ja, det er koselig. Ja, vi kommer oss fremover. Ja, jeg så det lå en båt ut der og fesket på 7 nautiske mil ut, og... Det kom et fraktskip inn gjennom Vestfjorden her, og... Jeg tror ikke de bryr seg så mye om det, liksom. Nei, det tror ikke jeg heller igjen. For de ser det blekstilla. Ja. Men vi tar og kakker på igjen, vi kommer litt nærmere destinasjonen. Destinasjon. Klokka er blitt 13.32. Alt er slått av her. Har
kun forbruksbatteriet koblet til nå. Yes. Og da er vi mer eller mindre klar, for vi har også kommet oss i denne tvangstrøyen. Vi har kommet oss i tvangstrøy og kledd oss for en vinterdag og pakket sekken. Og... Kan jo også si at vi åt hver sitt eple. Ja. Til som snack. Slett lunsj. Ja, en aldri sliten lunsj. Ja. Men skal vi se, programmet er 7 set. Japp. Yep. Således, så det er det bare for oss å komme oss i pramma. Ja, og videre i land. Yes. På land. Så, til land. Ja, ja. Et problem av gangen. Jeg kommer ombord i pramma, og så tar vi kaka på den igjen. Ja. Ja, flott. Et par veldig raske åretak senere. Bokstavlig talt, altså en pramma er så lett at du tar et årtak, og så er du pinet over Vestfjorden. Det er helt utrolig. Men vi ser lundværingen ligger i bakgrunnen her, på anker. Jo da, og Anne stakkars, hun sitter i pramma igjen. Ja. Klamrer meg fast for harde livet. Jeg tror man far ifra meg og alt. Yep. Og så begynner jeg å gnolle om at jeg har all maten her, men så kommer jeg til å tenke på at vi har selvfølgelig båten full av hermetikk, så... Jeg tror det kom frem til at vi har rundt om 14 dager med mat ombord i båten, sånn. I noe fall. Jo. Pluss, jeg kan fære hjem. Pluss, du kan fisk. I hvert fall, vi skal gjøre oss ferdig nede i fjærstøyene nede, så da vi har kokket på den igjen, og vi har kommet oss til våres lille private strand. Der bortpå ser vi lundværingen ligge på anker og vugga. Veldig idyllisk og fint. Vi er kommet oss til våres private lille strand her. Helt utrolig fint. Og ikke minst så er det ikke noe utsatt på utsikt da. Neida, det er veldig fint. Helt utrolig fint. Her er jo litt rønne vind, men akkurat den stranden her som så er i le, så man kan sette seg i le her og virkelig nyte strandgivet. Yep. Og skulle vinden komme fra andre siden, så har vi en stekende stor fin strand borti over der. Der færen, roende så går det. Skulle dere gi den ideen med å... Støk av ifra de andre her, for nå får han bare ifra meg. Det var ikke så ille. Vi har selvfølgelig glemt et par småting, heldigvis kun i båten. Så en gang skulle ta seg en snar rotur over for å hente blant annet burgerbrødene og sette under lagene. Og så skulle han komme tilbake, og så skal vi begynne å nyte strandlivet. Ør litt grann tid er forlopt. Han Jørn har vært og hentet en pose med diverse dikkedarier fra båten, og driver nå på å prøve å fortvile og lure seg på land. Det har ikke vært likere å bare gå i land der vi kom i land i stad, i stedet for å snubbele sideveis der. Det ser ikke ut som vi prater om det heller. I hvert fall, jeg har stått på bergen her og vet ikke, nå skal han Jørn få fortøye båten. Nei, det var faktisk ikke noe likere å gå i land der vi gikk i land første gangen. Det var akkurat det samme. Så, men ikke bare har jeg fått med meg mat og papir og noe sånt. Men noe annet har vi glemt. Ja. Hver eneste gang vi går i land med denne pramma, så driver vi på å glemme det også. Ja, jeg glemte den avsluttet forrige klippet at vi hadde de med nå. Bergkilen? Nei. Yep. En som er bein, en som er sånn her. Jeg tror det er en beine. Vi tror det er en beine. Ja, tror du det? Ja. Og hvordan er det da en bergkile funker? En bergkile funker sånn at du kiler den mellom noen berg. Og eller stein i dette tilfellet. Ja. Sånn som det. I en sprekk en eller annen plass. Ja. Pass på å ikke banke de for hardt inn. Og eller for løs, sånn som jeg hadde gjort der. For da får du enten aldri løs igjen. Eller så får du... Jeg kan ikke ha hansikten. Ja, nettopp. Så det er en sånn balansegang. Ja. Så, men jeg skal ta og se om jeg finner et litt bedre plass enn jeg der, så tar vi og kakker på den igjen. Klokka er blitt 15.19, og vi er kommet oss så langt at vi har fått kommet oss i litt mer sommerslige kleder. Har sett oss opp camp bort på der, bakom meg. Og jeg kommer med i flip-floppene her. Den store utfordringen min nå var at Anne skulle ha meg til å kjenne på badetemperaturen. Ja. Har du sett sånn, skjønner du at dagens teknologi på ekkoloddet, der sto det 8,1 eller annet. Vi har et screenshot vi kan ta og smelte på her nå. Og der ser vi temperaturerne veldig fint omrisset. Eller, så jeg vet ikke om jeg her er det jeg prøver å si. Nei, jeg kan gilte etter da. Her er natur også. Vi kan få natur på føtten. Først og først. Nå skal vi kjøre på stranden vår. Jeg ser mørkt på hele dette, for jeg vet at 8-9 grader er ikke mye.
Nei, det er ikke det helt store. Åh, herre mann. Hjelpes med, jeg skulle ta det der. Hvordan svarte klarer folk å hoppe på skyen på vinterstid? Jeg fatter og begriper ikke. Ikke heller, men... Åh, hjelp. Husk. Husk, sier du som står på tørt land. Ja. Ja. Greit. Sånn, ja. Ja, du skal bare gå. Det blir å si stopper for trener. Jeg blir ikke å bade i dag. Jo da. Nei, jeg bader ikke i dag. Du går bort dit, og så klasker du ræven her, og så tar vi et bilde. 5000 subs var det vi køkket om når vi stod ned på Molåene for et par år siden. Ja, men da skulle vi gjøre det på med vinters. Nei, vi skulle gjøre det når vi nådde 5000. Hva tid det enn var for 10 året. Bare hevd som short og vass litt lenger. Jeg sa jeg skulle ha en ordentlig, jeg skulle ha en 80-talls shorts. Men nei, jeg skal ha den Bermuda-shortsen her. Jeg tok meg feil, den svarte badeshortsen din ligger i båten, den som faktisk lekte til mett på låret. Ja, og jeg vil ikke å ro tilbake på nytt igjen og hente den, må du tro. Du har aldri svøm. Nei, det fitter ikke det hele poenget her med å hente. Ja, nettopp. Nei, så jeg kan ikke bade, for jeg har ikke badeshorts. Skyld på vannet. I og med at jeg ikke har badeshorts på meg, så jeg kommer jeg på land igjen. For at jeg bader ikke i Bermuda-shorts. Det går ikke. Alle derimot, jeg står nå mokla og prøver å herse opp til å gjøre etter en sånn finurlig ut på det her. Nå skal jeg si at jeg er helt på dett. Det kunne jeg gått, det kunne jeg bidde. Gjør. Hvor gjør det? Ok, men da skal jeg fortelle at da står det respekt i tur. Det ser også ut som det var litt kaldere enn første han omtatt. Men hun høres ut som jeg er med godt mot. Skylaget til tross oppi her, så er hun med godt mot. Jeg håper vi fikk det her på kamera, da, for det er på litt avstand, for jeg står på tørt land. Og så har hun ikke mikrofonen på seg, åpenbare årsaker, for at de er ikke vannkjett. Men hvordan gikk det der ute? Jo da. Det var kaldt. Det var kaldt, sier hun. Ja, jeg kunne faktisk ha fortalt henne det på forhånd. Det er bare lurer om hun ikke gjorde det. Årets første bad er gjennomført på en veldig fin og koselig liten strand. Her har vi også hatt årets første solbad på hvert sett pledd på stranden. Og hun koset oss. Jeg fikk tørka veldig godt og behagelig. Jeg har også fått heve badetøyet til tørk. Det har du gjort, og vi har fått grillen opp å gå, nesten ja. I hvert fall. Ja, nesten. Mens vi har prøvd å få grillen opp å gå, så vi kan jo også si at vi har koset oss med sånne strandamør-snacks. Ja, altså, Sognemor ja. Her. De er stekende sko når man setter i sola og koser seg. Absolutt, absolutt. Ja. Det er alt for lite i en sånn her, 120 gram, det er ingenting. Men 500 kalorier i det som skal være rent kjøtt. Ja. En sjelden gang er det veldig godt, men vi har opptenningsproblemer. Ja, jeg lurer på om at jeg har... For at jeg skulle spare så steikende på de her kolbrikettene. Ja. At jeg tror jeg har lagt dem for langt ifra en gang, sånn at det ble ikke ordentlig fyr på dem. Nei, jeg ser to av dem ryke litt. Jo da. Men... Jeg lurer på om vi er nødt til å pelle resten, altså skutt ihop og hive nye tennposer under. Jeg har brettet opp skjorta, som om det var 1980. Til 1989. Det var veldig vanlig å ha denne stilen da. Men tro meg, det var mye behagelig da, for det var ikke så fullt så varmt. Jeg kunne få en helsetrøye, men noe annet har jeg lagt ned veto på akkurat det. Jeg holder egentlig litt grann med på akkurat den delen da. Men her sitter du, og her er det du som er kokk i dag. Ja, hvorfor da det var du som skulle lage mat ute? Nei, du, det har vært en lang sånn tradisjon på at du lager de hamburgere. Ja, jeg nevnte i sted at Bjørn måtte hente burgerbrødene, så sjokk, vi skal ha burger til middag i dag. Ja. Og den har Tina i, på turen. Ja, du er en 23 grader. Ja, det vil jeg forbøse meg stort om det ikke var det. Ja. Igjen, det er sånn, da får vi hjem. Ja. Så, men i hvert fall enkel servering, vi har burgerbrød. Denne er veldig neftig fra Tupperware, faktisk. Ja, jeg hadde den i ganske mange år. Over så har vi en liten boks der vi har agurk, løk og diverse hotstoff. Og så under så er det et litt større rom til salat, ost og dressing. Jeg synes det er veldig greit det der. Og så stekker de, og så trenger de bare ett løk, og så tar de mindre plass, og så er det genialt. Helt fantastisk her. Ja, det er det. Og det har begynt å felle ned, som vi ser i bakgrunnen her. Og det betyr at det er den dørge vindstiden. Det er ikke et eneste vindpuss. Vi ser på gresset som er her.
Ingenting. Er det helt vildt stille. Og lundværingen, skal vi se om jeg klarer å røyse meg og se på den. Jo da, ligger den her og dubber så fint. Helt utrolig fint. Det hørte de sjeldenheten at vi har det så fint. Ja, vi har det jo som regel fint nå. Jo da, det har vi. Men så er det en kjell som ligger på den optimale plassen nå. Ja da. Men da skal du få lov til å grille ferdig på det her, og så tar vi jo kaka på den igjen. Fantastiske greier. Grillen er tom. Burgeren ligger klar. Mine med bananpepper, Jørn sine med jalapeno. Så lærte meg en ditt triks. Ha ketchupen i toppen på bollen der. Og så er det bare da, flopp. Og for at vi har forberedt oss så godt at vi har med fat. Må bruke lokken til matboksen til burgeren. Og så er middagen din klar. Da er middagen klar. Ja. Alt er... Min må jeg nå få toppbollen på, men det kan jeg ta når jeg skal et. Men først skal jeg vite om maten er etende. Ja, altså jeg må være... Men hvordan... Det her med testpingvin 1 og 2? Ja, da skulle du ha grillet. Nei, det har vi prøvd. Grillmester 1 er ikke testpingvin. Det der har vi prøvd oss på. Det har ikke noe effekt. Jo da. Men en annen ting med å være ute og ete det at du egentlig strengt tatt ikke trenger fat. Nei. Så, men veldig greit å ha noe å tilberede på da, så bare sånn å legge de på. Ha hjelp klart på uten å få sand i de, for at her er masse sand. Åh, veldig god. Smaker den grillen? Ja. Det er rart med det. Du får litt sånn grillsmak på det. Ja, da skal jeg ta og poppe lokket på den her. Og så skal jeg ta og sette meg ned, og så skal jeg sette den til livsskjold, men jeg blir ikke å filme det, for at å ete med en hand og filme en hand, og så samtidig holde en rasende monolog mens man gjør det her, det ser jeg vanskelig for meg. Så vi kakker på den igjen etter hvert. Klokka er blitt 17.55, og vi har fått rødda opp etter oss, og tilbakeført naturen til sin originale tilstand, minus noen spor hist og her, men de viskes vel vekk fort nok. Og det vi skal ta her nå er bare å putte oss i den retningen der, komme oss til pramma, se at den ligger sånn høvelig godt for tøyen nå. Håper at bergkilen har gjort jobben. Ja. Jeg vet ikke om at hun er felt tørr igjen allerede. Ja, ja. Så, men vi kakker på den igjen, så ser vi hvordan det står til med bergkilen. Vi kommer oss dit. Et par skrette senere så er vi kommet oss ned og kan se at jeg tror ikke bergkilen egentlig hadde så steket så mye å si. Men vi fikk den testet det, og det var prinsipielt sett det vi skulle gjøre. Det var testet, for dette er langt fra den siste plassen vi skal. Fordelen med den Pioner 235-prama er at hun er så lett at du dreier henne overalt. Så det er null problem. Nå trenger jeg bare å finne en dertil egnet plass å skyse henne. Og så skal vi komme oss ombord i båten, og så kakker vi på den igjen. Klokka er blitt 18.20, og jeg har fått på pramma på Snap Davidan. Yes! Og alt er i skjønneste orden, sånn sett. Ja, ja, her var trollet varmt ombord, 20,9 grader i skyggen. Stikker være jeg glad for at jeg lot døra stå åpen. Ja, ok. Her var skikkelig varmt og godt. Ja. Så, men det vi skal ta her nå er det motsatte av det vi gjorde i sted. Lukka ja. Her, få pramma betto fast, og så tar vi og kakka på den igjen. Ja. Vi har enda litt mer som skal til. Vi har enda litt mer turkos. Ja. Med utsikt og vær sånn som det er nå, så fant vi like greit ut at vi skulle ta ut de fantastiske campingstolene våre og slå oss ned ute på dekk, for det at, igjen, her er over 20 grader i skyggen. Det er kveld. Og her kjenner du snikkenes. Ja, men iskalle forfrestninger. Ja, hvordan skal det være akkurat samme farge på det? Det bruker forskjellige farger på de her. Jeg tror det var forskjellige bachelor og sånt. Ja. Det står vinn episke sommeropplevelser. Ja. Episke sommeropplevelser. Ja. Der korska sett fast. For at det er irriterende. Men i hvert fall. Det ble et veldig fugleliv her, dyreliv, generelt sett. Fesken har ploppet og hoppet, og... Det er helt utrolig glasklart ned i den her, altså det er nesten... Altså ikke hvorfor at fjellene soler seg så mye i flata, så har vi sett godt ned i den. Ja, altså vi ser jo godt ned i den, ja. Men her ligger i hvert fall Lofotveggen med Vestfjorden mellom oss. Og helt utrolig hvor fint det ble her når ting roet seg ned. Yes. Så, men da er det din tur å få åpne kolen kveld i oss litt, Ronje. Yes. Og så tar vi rett og slett bare å kakke på den igjen når vi er ferdig glugget. For vi har nemlig også
Mer kaffe? Nei. Har vi nok kaffe? Mm. Sannsynligvis vi har drukket veldig lite i dag. Ja, det er bak til når det er varmt. Ja, drukket lite. Og mer cola da. Vi tar noen kaffe på den igjen. Klokka blitt 19.22, og man i et sånt... 19.22, jeg tror det var 21.22. Hå! 19.22, ok, da har vi god tid på oss. Jeg skulle fortsette med å si det at vi har litt travel, for om 40 minutter så skal vi nemlig legge oss. Men noe annet står her og mesmeriser på noe ut på her. Hva er du glana på? Som vanlig, der, det koker i havet av fisk. Ja. Sånn kan den sprette der borte. Jeg vet ikke om vi får det på kamera akkurat, men... Det koker i hvert fall bort med den skjæret der. Ja, det gjør det. Og så litt lenger den vent, jeg ser det garantert ikke på kamera, så er det en liten nisse som ligger og dubba i overflaten. Jep. Rett opp med noen fisk som hopper for harde livet. Ja, så bare ligge oppe med den her, uten ting, kan vi si, så bare ligge der. Og slappe helt av, ta livet med ro og nytt fin vær, jeg også for å altså, se på det her, helsikes hvor blekstilet det ble. Ja, det ble virkelig wow. Nope. Men kan du ta og verifisere hva klokka er for noe? For meg, Apple Watch, sier nå 19.22, ikke 21.20. 19.24. Ja, så da har vi jo god tid på oss. Ja, ja, ja. Vi trodde klokka var 21 etter andre nå. Ja, det er vi trodde. Så vi var, herre, vi må skjønne oss å springe hjem. Nei, vi har sotet fra på bøen, vi har fått rødda opp på dekk her, pakket opp stoler og alt mulig sånt. Men vi skal ikke drøye oss alt for lenge uansett. Temperaturmessig sett så er det faktisk alt nå i skyggen 19,4 grader. Det er 22,8 inne. Og vi har fortsatt pynten hengende her. Vi fikk det fra noen kjempesnille seere som sendte oss en sånn. Så har vi en hengende nede på toalettdøra også da. Ja, jeg bare så den tilfeldigvis. Vi skal ikke ta drøyene så veldig lenge. Vi skal putte oss hjem og alt mulig sånt. Men når det er så fint som dette, så er det vanvettig vanskelig å starte motoren og komme seg hjem. Jeg må innrømme det. Selv om jeg var entusiastisk på det her været. Du bada og alt. Ja, hun har bada. Hadde det ikke vært for at jeg hadde tatt pramme opp her, så skulle jeg bada fra badeplattformen. Aha. Hadde det ikke vært for, hadde det ikke vært for at det er mai og han er uherre, så hadde han badet. Nei, hadde du tatt med en badeshorts med innstilling for Bermuda-shortsen, så hadde jeg kommet til å bade. Jep. Sånn er min sak. Det er lett å stå her og si det nå. Jeg vet, det er like lett å stå der og si det også, for da han lå i båten da. Vi tar kakka på den igjen. Da har vi fått alt av systemet opp å gå her. Motoren er i gang. Vi har fått i VHF, kartplotter, autopilot. Alt er klart. Ja, mer eier min. Takk den bare. Vi har kaffe til hjemover tur. Her er det fantastisk. Kom også et par regndråper her. Ikke mye jobb. Akkurat som det var veldig til regn. Og det kom akkurat i det vi var gått inn. Og startet motoren. Ja, ja, ja. Og nå er det over, så det var virkelig ikke stort. Nei, nå er det klart igjen. Klar vær, fin vær. Det var ikke bare bra. Skal vi se om vi får opp ankret? For det er neste ut på dagens agenda. Skal vi samtidig bare se litt på utsiktet ut i han her? Ja, ja, ja. Altså, helt utrolig her. Ja, det var helt vanvettig fint her. Ja, og så ligger det et par ender cirka der, og de har leder hele tiden. Ja. De har virkelig lille å kosa seg der i det de har gjort. De bare ligger der. Der var andre oppe da. Ja, så skulle vi bare få et retningsorientere seg korrekt der, sant? Yes. Vi ligger ennå her på nøyaktig samme plass. Jeg er veldig sikker på at vi kan bare rodde i land nå. Tror ikke vi får noen plass. Men i hvert fall, det vi skal gjøre er å komme oss herifra og komme oss hjemme. Vi skal gå ytre. For det her er veldig fint. Ja, det er steikende fint. Det er sjelden å se Vestfjorden ligge så vanvettig blekstille som han gjør. Så vi skal absolutt benytte høvet til å gå på yttersiden og kikke litt i været. Kanskje det ser ordentlig heldig ut for dere sånn at jeg får sett på fesketeve. Kanskje hvis det er ordentlig heldig. Det er ikke et fesketeve så mye som det er åndeunderholdning. Jeg vet ikke hvor det er fisk, han. Fisk TV! Jeg vet jo det, men jeg har en liten ting til, men det trenger vi ikke å filme. Jeg skal bare se på noe skjær her, så jeg vet neste gang vi kommer, og det ligger vin står i andre retning og sånt. For nå var det så stekende fint å se ned her hvor de skjærene er. Ja.
Yes, la da, vi kan gå på igjen når vi kommer oss ut her. Klokka er blitt 20.14, og været det blir nå så bare finere og finere. Ser tuppen av Øksnesodden her, og en par måser som ligger og gakker ut på her. Ikke bare ser feil at de ligger der, men kan gjøre at de ligger nytt finværet de også. Her er alt å skjerme sånn som dette, og her ser du. Jeg har fått fisk og TV. Ja, jeg ser det der. ikke noe fisk. Ikke noe fisk. Vi hadde litt forstyrrelse her. Ja, jeg så det. Vi må nok oppgradere det her, fisketevet dette, absolutt. Jeg ser vi ligger på 184 meters dybde. Det er 10,8 grader i havet akkurat her, så det er jo pinende varmt. Ja, for vi går med 0,3 knop. Ja, det vil si jeg har skjortene i fri. Ja. For på utsiden så er det rett og slett bare blekkstille og fin vær. Helt nydelig. I Lofoten er det ikke like heldig da. Ja, nei, det er lunt og torde, det er noe bort i natta her i sted. Det var verskelig så det er lunt. Yes, men jeg skal fortsette å se på det her mens han gjør lurker oss rundt Øksnesodden. Og så kakker vi på han igjen. Vi er kommet oss på andre siden av Øksnesodden, og jeg vet ikke godt det vises på kamera, men der formelig kokte med fisk, så vi fant fisk helt uten fisketv. Og se på det her. Her er det flott. Her var helt utrolig fint. Ikke et eneste vindpust og et par cargo- eller fraktskip som kommer inn og helt sikkert på tur inn til Narvik. Men det er kokt med fisk her, ja. Jeg så på fisketv-et at man står ifra noen og 40 meter og helt opp til 16 meter. Der. Så det var lekk så det. Du fant ikke akkurat en enkel der ikke blenka. Ja, det er ikke det verste å blenke. Det er den kartplotten jeg var helt besatt. Den var ganske artig her da. Ja, det var kjempebra. Det var stikkens artig å prøve å feske. Hadde vi bare hatt bruk for den fesken. Kan jeg hjelpe naboen? Ja, neppe en ny på natterstid da, men den så. Jo da. Sett deg på trappa i kaldvaten. Anne har veldig lyst til å feske, men det blir ikke i dag. Nei. Ikke har vi tid, ikke har vi bruk for det. Og, altså, vi kunne jo ha fôret oss selv. Ja da. Hva tror du hvis vi hadde hatt normale katter så hadde jeg et fisk? Ja, tror du da. Det hadde ikke gjort ille. Så, yes, nei, hva sier, skal vi begynne å snu nesten hjemme her, og så kaker vi på når vi kommer oss i havn? Jeg tror det. Yep. Vi er kommet oss trygt i havnen på Skutvik, og her inne så setter en Jørn klar til å sjalte av skuta. Ja, jeg skulle egentlig ha gjort det, men så har jeg vært og fått en flis. Du også? Ja, det var. Vi fant oss en vanvittig heftig trekubbe å sette på. Det er jo veldig bra det, men jeg tror vi må ta med oss musa. Dremmelmusa, eller pussemusa, ikke svarte det, men jævlig noe. Black & Decker, tror jeg. Ja, det er mulig det var da. Det vi skal ta her nå er rett og slett. Jeg skal ta sjekke en ting til, for jeg glemte av, hvis ikke så dyr på å glemte av. Men det spiller ikke så mye rolle. Vi skal slå alt her, og så skal vi rett og slett bare ta og komme oss hjem. Og så skal vi se om at vi ikke kommer oss i seng. For at klokka er nå 21.51, så vi har 9 minutter på oss til lyden skal. Jeg er bare fryktet for at vi blir ødelig til grunn i forsenka. Nei, det var spørsmålet enda. Men når vi er sånn som dette, så er det absolutt verdt det. Ja. Og vi legger oss jo ikke å søve for klokka 12, så vi har jo teknisk sett kunnet vært ute litt til og litt feska. Og vi får se. Vi får se hva morgendagen bringer. I hvert fall, vi skal ta og kakke på den igjen. Da med det, så sier jeg bare god natt. Takk for at du så på, da vi ses igjen.